Skuespiller, eller? Jo da, jeg skal spille nå. Vi kommer med spørsmål nå, vet du. Vi spiller Vil du bli tusjonær? Vi spiller Vil du bli tusjonær? Tusjonær. Yes. Hva sa Gro Harlem Brundtland? Sa hun A. Det er typisk norsk å være god. Det er typisk norsk å være dum. Eller er det C. Det er typisk norsk å være utlending. Eller D. Det er deilig å være norsk i Danmark. I Danmark? Ja. Det. Det er deilig å være norsk i Danmark? Ja. Husker du den? Det er deilig å være norsk i Danmark. Ja, ja. Nei, vi er i Norge nå, men jeg sa det da. Det er dessverre feil også. Det er typisk norsk å være utlending. Ja. Ok, bro. Ha det godt. Fullfør dette norske uttrykket. Å sette skjegget i A. Postkassa. På postkontoret. Å sette skjegget hos postmann. Eller å sette skjegget i moskédøra. Den det. Å sette skjegget i moskédøra? Ja. I moskédøra? Ja. Har du satt skjegget ditt i moskédøra før? Bedre i moské, fordi det er masse brødre kan hjelpe til. Som kan komme og hjelpe han. Ja. Det er dessverre feil. Bare, du vet... Fordi du vet, det er et norsk uttrykk å sette skjegget i postkassa, der hvis du har lang skjegg, den sitter fast i postkassa, sånn, så du kommer for den ikke ut. Postkassa? Ja. Ikke i moskédøra? Nei. Jeg er jo egentlig muslim da. Ja. Men jeg tar et glass øl av og til. Så det er ikke noe skjegg å sette i moskédøra der? Nei, ikke fra min side i alt. Vet du hva? Jeg skal til Tromsø der. Du skal til Tromsø? Ja! Oi, hva er best? Grønland eller Tromsø? Nei, Grønland er helvete, men Tromsø er best. Da skal jeg flytte dit jeg også. Klassiske norske eventyr begynner som regel med det var to gang, yep. Eller er det B, det var en gang, eller er det C, hva skjer, går bra, eller D, hør her, bror. Kan få hjelp. Du kan, hvis du vil, så kan du ringe en venn. Skal jeg ringe til kjæresten da? Ja, ring til kjæresten, så kan vi se, kanskje vi kan få litt hjelp. Ja. Hallo. Din kjæreste er med på Vil du bli tusjonær? B. Det var en gang? Ja. Er du sikker på det? Ja. Det er korrekt. Yes! Da har han vunnet 50 kroner, så da bør han ta deg med ut på en liten middag der. Ja, det synes han bør gjøre. Ikke glem å hente han på flyplassen. Tusen takk for det.